Jeg er ikke på første snø. Jeg sto der, jeg var så tynn, det gikk ikke bra, så jeg glemte stoppen. Du var noe gyrig. Førstesnøringen var veldig gøy, helt ærlig, det var sånn. Halvparten av reglene var ikke med, og jeg måtte gå fremover, det fikk ikke jeg med meg. Det var sånn. Det ble sånn fyr og sånn. Nå er det bra at jeg bare gir det. Det var ikke komplisert jobb. Jeg tror du skal gjøre hvert mål, ja. Er det sånn klimmer til en spang? Det er mye jobb. Kjørn og kjørn til Sara, og det gir oss tips. Ok, der. Nå ser vi hvem som skal gjøre. Hit him! Go! Yes! Go, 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 go! Tackle! Yes! Kom igjen, Nina! Slow it up, slow it up, slow it up! Wait for your beater, wait for your beater! Yeah, yeah, get your team with you! Oh shit, I'm supposed to be videoing. Oopsie daisy. Not doing a good job of falling. Who's gonna stop it, yeah? I got 32 seconds. Huh? What did I do? Yeah, you just don't film injuries. Oh, I don't film injuries. Oh, okay. Yeah, sorry. No, you're not. So we're just like pretending they don't happen, is that what it is? No, but I mean on the live stream, and yeah, okay. If it's severe, it's not fair enough. Nice. Yeah. Hey, we are home. Yeah. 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 Jeg vet ikke hvor godt vi løper ut en stil. Sport. Wearing the flag. We're going to shit here. I'm so bad at this. I can't focus my attention. Okay, det er for øyeblikket så er det kick. Det er rød keeper som har ballen, så rød. Ja, de prøver å lage en åpning her. Grønn er tett foran målet. Og det er, har de funnet åpningen? Grønn keeper igjen, han forøver, og det er scoring! Super! Det der er alene hver gymtur, men han kommenterer alt. Hver passning. Grønn keeper tilbake og starte foran mål. Kom så du bør ta video. Altså, karriere var ikke så jeg ikke kommer til å ta på så ille. Altså, det er vanskelig, men det er ikke så ille. Grønn jobber oppover, rød er... Rød har for øyeblikket blodkontroll, er det... Å, det er langskudd! Å, den der var... Det er en god opportunity! Det der var nærmere. Bra forsøk av Grønn her. Kan rød få til en effektiv kontering da? Vi er rød keeper, han er på løp. Åh, for en fin pointing. Åh nei, han går i bakken. Det ser ut som... Hva er det som skjer her? Eat his lunch! Shit. Jeg tror det er... Jeg vet ikke. Det er wrestling dommer, ja. Jeg er klar. Jeg ser ikke hva som skjer nå. Åh, grønn keeper fikk tatt på ballen. Det er bra, grønn. Selv om jeg ikke så hvordan du gjorde det. Åh! En sterk takling av rød her. Hit him harder! Det er rød. Rød er på angrepet. Åh, finting. Rød keeper. Åh, faen, han klarer det. Nei, han... Yeah! Åh, nei, men han kommer seg opp igjen. Det er... Rød åpen, kan de få... Hit him! Kom igjen! Åh, det er et skåring. He's like a leaf, you just gotta hit him! Jeg liker hvordan de roer når de skårer. Åh, det er et skåring. Can I talk trash from the sidelines? Is that okay?
one person. Yeah. Let's do it. 2-1. 2-1. Den där är 0. Så det där på den sidan är 0. Oh, the rest are ours. It's fine. I can insult whoever I want. Nej, för den visar det samma. Can I get a card? Det var väldigt sånn. Hvorfor viser du? Det fordi de mangler en. What did he do? Men de mangler en. Skuffende. Men det betyr at du kommer bare til å hoppe opp i en. Gå inn til Nui. Du velger en side som heter Nui. Så skriver du nummer 30. Det spiller nummeret. Og så skriver du en Y der. Yellow card. Og så skriver du back contact. Så hvor lenge blir det? Han får ingen tid i penalty-boksen nå. Så vi skal opp til mål. Da blir det i null da. Men hvis de ikke har skapt mål, så har de fått 1 minutt. Ja, så de fikk for det. Ja, det var så det da. Beautiful refereeing from Jürgen. Nei, det der er ikke en for meg. Wait a second. He's supposed to give us calls, not give it to me. What? This is wrong. Hvem er nummer 30? Det er Chimus igjen. Jeg er nummer 6. Er du det? Ja. Nei, ikke egentlig. Men nå var jeg det. Og nummer 3. Hvem er det som blir byttet av her? Nummer 10 kommer opp, som altså, keeper. Han bytter ut for nummer 20. Og det er... Åh, det var et langskudd forsøk, men fin blokk av rød keeper. Nå, for det er rød... Det er kontring! Jeg kan det... Åh, er det rød scoring? Nei! Åh, det er rød scoring. Dude, I'm not doing good at this at all. I keep forgetting to... Han har jo tydelig søvelse, da. Så grønn... Grønn må jobbe seg opp her, det er... Can I raise this thing? Can it go higher? For øyeblikket så er det rød som har blokk for oss. Nei, heldigvis ikke. Dette er andre laget. Ok, I'm just gonna not do... Det er grønn, oi, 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 for en! Nei, han blir truffet. Rød er oppe i kontring. Behind you! Hit him, hit him! Det der var svagt av rød. Vi burde tatt den sjansen. Akkurat når han andre kjøper. Det er mål. They're gonna see this video and be like, what kind of crackhead was trying to video this? You got this, Alexei! Woo! Hvorfor er Trondheim så mange? You gotta keep high! Stop there! Stop there! You gotta be open! Er han trener? Og det er... De røde har fortsatt bludge-kontroll, som vi bruker effektivt til å forsvare. Åh, han prøver på en langskudd, som dessverre ikke gir noe resultat. Altså, du får jo med ham på videoen, da. Det er... Rød jobber seg oppover, keeperen ser etter hvordan han kan passe, eller løp, han gjør seg klar til løp, og det var, åh, de har en som er bak. Et troll. Ja, troll er når de er bak. Vi kan et troll. De gjemmer seg bak. Nå holder jeg bare. De svart. Knakkerne til grønn må gjøre noe her. De har ikke hatt bludge-kontroll for fryktelig lenge. Og de har 20 sekunder på å komme seg derifra til andre siden. Grønn har ballen igjen. Watch your right, Lenny! Og de blir presset ned mot høyresiden. Er det å? Grønn har... Har Grønn en åpning de kan utnytte her? Åh, han prøver på... De har et troll bak! Nei! Åh, han blir truffet! Kan keeperen klare det? Nei, det ser ikke sånn ut. Åh, det er ikke sånn ut. Så er det... Det er rød som er på kontoret! Rød keeper løper! Åh, det er... Nice, Alexei! I'll just pretend that goals don't happen on this side. Goals only happen on this side. I checked the video and there were no goals on this side. Not a single one.
Karoline, hva er det for? Ja, ja. Hva er tida? Tida 6 minutter. Og det grønn keeper, han blokkerte. Han komme seg forbi her. Blir det første? Nå, han blir tatt ned. De drar han ned. Rød har igjen fått kontrollen. Vil Rød kjøre en kontroll til? Nei, Rød velger å heller ta dette roligere. Grønn får plass til å komme. Skal plassere seg. Ja, men jeg vil dette fortsatt stoppe det. Åh! Kan dette... Nå er det... Nå har Grønn fått bludgerkontroll, men... Og Rød har... Åh, fin blokk av Grønn. Grønn... Han de bruker bludgerkontrollen til sin fordel. Vil det bli første scoring? Og de har trodd... Åh, nei, hun falt av limen. Men de har rød grønn over ballen, og de prøver langt skudd. Som ikke gir... Og grønn har mistet bludgerkontrollen igjen. De fikk, klarte dessverre ikke å bruke den til sin fordel, og de hadde den i den korte perioden de gjorde. Nei, det er helt så cool. Og, eller hva synes du, Karoline? Ja, ja. Jeg trodde vi skulle få et litt kompakt etter det. Jeg overkjører. Ja, det er jo... Sant? Jeg vil si at... Rød keeper har vært effektiv i build-upen. Hit him hard! Ja, de kjører sånn. Hvis du har lagt vi kjører samtidig i området igjen, da senter de over og tilbake i mål for å tvinge de grønne ut på plass. Å, den gikk ut, dessverre. Så hvilken spiller synes du har markert seg i dag? Han keeperen der, han forekeeper. Rød keeper? Ja, begge to. Ja, de har vært effektive superkeepers med å gå høyt opp. I feel like there's zero people watching. I don't really know what I'm doing. Ja. De har hatt et par fine blocks. Altså, du kunne måtte minne meg på det. Nå, grønn er... Grønn prøver seg igjen. De har... Rød har bludge. Hvem er har bludge-kontrollen der? Jeg klarer ikke å se helt. Tror det er Rød som har bludge-kontroll. Tørr grønn å prøve på et langskudd. Det var uflaks. Kunne vært den første scoring her. Ja. 9 minutter og... Oh yes, so glorious. I'm gonna use this as the timer now. What's the time? I don't know. Is there a timer? Yeah, but this perfect. Is not accurate. Yeah, but I just need it for the... Okay, so the... I think it'll be fun. I mean, obviously we're gonna win, but yeah, it'll still be fun to have the money. Rød kaptein driver med en effektiv pep talk, som han bruker sterke ord. Yeah, but they have a lot of players, but more than 20. CLC. But don't they have a second team? From Bounty? Are they on this team? Or? We play them next, so I guess we'll find out. Og Rød har som vanlig plassert et troll. Og kan de... Grønn er fryktelig tette rundt mål. Det er nå 70-0 til Rød. Grønn har ikke vært særlig effektive på defensiven her. De må begynne å skjerpe seg hvis de har lyst på å komme tilbake. Grønn prøver også å plassere troll bak, men han har blitt sett av den røde knapperen. Nei, han er...
Er han åpen? Grønn keeper. Ja, he is, han har fått noe. Grønn keeper å komme igjennom. Og ja, han blir for høy. Og det på nytt rød sin ball. Okay. Det er rød jager, vasker ballen. Grus er... Han gir den til keeperen. Grus på vagebaks er litt flott. Keeperen, åh, dette her er... For min del så gjorde den det. Effektivt. Så har den bare sakte fant fra den. Rød keeper. Skal han ta langskudd, eller han velger altså, å gi passning? Når det er noe å pirke på, så er det noe å pirke på, liksom. Grønn er fryktelig tette rundt målene sine. Virker som de ikke tør å gå ut og konfrontere. Yes! Pick it up! Just like a room. Men, what are we doing with the ball? Med en rød feilforskning, så har grønn fått tilbake. En på hver, liksom. Og de, den... Litt og av og til. Og grønn har bludgerkontroll. Kan vi bruke den til fordel? 11. De skårte! Grønn skårte sitt dagens, sitt første mål. Stillingen er nå 7-1. Dette her er, de har fortsatt bludgerkontroll. Dette her er jo effektivt. Kan grønn klare å snu kampen til sin fordel nå? Med bludgerne. Kan de stoppe det røde angrepet? Rød er... Jeg husker ikke hvor mange jeg er med. Rød er ikke så keen på... Jobb, gå nærme på grunn av bludgeren. Ja, men den var jeg med i. Bludgeren! Bludgerene holder grønn på... Oh, det var en feilpassning som kan koste rød dyrt. Ja, det er... Nå så er det grønn ball. Vi vant ballen. De har fått en pass. De har fått en innkast høyt oppe i banen. Kan de bruke den til sin fordel? Han velger å gå med den selv. Kan han komme seg igjennom? Og han kaster! Og det ble dessverre ikke mål. Men det var et bra forsøk av grønn keeper. Og bra kast! En viktig arbeid av... Det er bra gjort av... Det er bra gjort av grønn bludger, og han har... Go! Nei! Rød er på kontringen! Kan de stoppe rød keeper? Han er bare forbi! Og ja, det er scoring til rød. Stopp og skis! Nei! Det var ikke det vi gjorde da. Kampen er nå på sitt 13. minutt. Det er 8-1, ser mørkt ut for de grønne. Do you want to control the grønne? I'm doing quite bad. De jobber seg. Grønn har mistet bludgerkontrollen igjen. Eller har grønn bludgerkontroll? Jeg kan ikke sant, for det hadde vært jævlig gøy. På meg. Og det er... De prøver. Grønn har fortsatt. Kan de komme? Bare nei, må jeg! Og de... Det er scoring! 8-2! Vi må score 6 ganger til, ass. Ja, men du skårer 3. Jeg er smart, don't worry about it. Du skårer 4 hvis jeg vil vinne. Nei, er ikke snoppen 30? Nei, du må ikke skåre 5. Fordi du får snoppen, ikke sant? Snoppen er 30. Så I've learned today that my future is not in videography. Du skårer 3. Jeg er smartere enn alle. Maybe if I could like focus my attention and there was nothing else going on, but yeah, it's not gonna happen now. Men det ser mørkt ut. Det er nå 9-1. Nei, 9-2. I just want to think about how much I want to hit people. Am I violent? Do I have a problem? Det er nå 14. minutt. Grønn har allerede valgt sin... Wow! Det er... 14. Så... Så nå, grønn jobber, kan å, vi blir konkurrert. Kan man... Yes, you are! Det var nesten... So rude! Kampen er snart på sin 15. minutt. Hit him! Det er scoring! Det er nok! 10!
Der finnes det 10. Ja, det finnes 10. Å, oh, shit, jeg har ikke sett dem, jeg er blind. Hvor var det 300, ja? Så... Altså, hvis det noen som klarer det, så er det oss, ass. Altså, å gi dem det! Nei, jeg vil ikke se. Cut! Du spør ikke hvor du har hyllet seg, hvis du har noe sånn. Ja, jeg har noe. Da er det greit. Da er det ikke så ille. Nei, altså. Det er sånn, hvis du har det skrittet, da er det ikke veldig greit. Nei. Stopp den! Det er rød keeper! Han er rød! Han kommer seg forbi! Klarer han å score? Å, det er han gir! Å, det er scoring til rød! For en effektiv! Sorry, jeg kan ikke snakke! For litt effektivt arbeid her. Raskt opp! Godt samarbeid. Norsk er ikke min greie heller. Har du sett norsk karakteren min? Nei. Norsk og spansk. De er 16. Kanskje Saksvag. Hvem har du lærer? Saksvag? Hva som er Lukas? Nei, Lukas. Hvis det var Thomas. Å ja, de har Thomas. Hva bruker de samme prøvene? Jeg just saw the other one. Det var en fin blokk. Jeg har lærer som ikke samme prøvene. Nei, vet du bare. Å, det er rød her på en kontering. Kommer de forbi? Å, det var. Det er ikke en halv streng. Og han har ikke planlagt timene, liksom. Han bare kommer. Og midt i timen så bare går han ut. Han lærer ingenting. Det er veldig fint, for han har vært fint. Altså, vi gjorde ingenting. Ja, på sommeren, men vi lærer jo ingenting. Og liksom samtidig har alt vært liksom, på grunnfaget mitt. Og han bare ødelegger alt. Hvor er speilerne fra begge lag også, da? Ja, jeg skal. Ja, kjempebra. Dere har kontroll, ass. Hva? Altså, kontroll, men ballkontroll tror jeg ikke. Ok. Stay here, you soon go. Sånn, ene gang, man. En gang prøvde å skylle meg bare. Ah, nu, det er sånn. Man, get up on him. No, we can't see anything. Okay, you couldn't see, but it was a goal. Okay. Seekers are ready. 5, 4, 3, 2, 1. You can go out now. I'm sorry, this is my first time. Three, two, one, go! Nå er... Åh, rød! Sykert på aggressivt. Åh, det er bra! Er det kontring? Er det kontring? Det er kontring! Åh, det er... Toppen. Åh! Han høyer, han løper dritt. Åh, rød seeker, Han er effektiv. Rød seeker går aggressivt på her. Det er nå 14. Det er nå 140-20. Oi! Åh, det var fryktelig nærme. Rød seeker er fryktelig aggressiv. Ja, det gjør det ferdig, Kassen. Sin, og han er hele. Being seeker sucks. Han grønne, grønn seeker er også aggressiv. They're just sitting there getting relentlessly beaten. Oi! And abuse, like, he's just holding on. Det er din greie. Karoline, jeg kan ikke ha kommentator og følge med.
og... Nei, ikke kommentatet engang. Jeg skal koordinere tiden. Oi, oi, oi. Snoppen. Nå er det grønn. Gå på. Kan grønn. Kan man nå flere poeng som har lyst til å... Rød har byttet chaser. De mindre. Nei, eller de høyere. Det er helt som greia. Rød bytte chase. Åh, okay. Oh, grønn! Snoppen er... Åh, oh, det er... Maybe he should set out. Rød er på angrepet nok en gang. Og så kan du svette. Kan de komme igjen? Jeg svetter ikke på grønn. Kan de klare dette? Åh, oh, de er... Åh, oh, nei, det var ikke svett. Da er det jo bedre å bare være varm. Det er... Åh, oh. Rød! Åh, oh, rød! Åh! Oh. Det var et forsøk på å ta den. Han, Chaser er fryktelig aggressiv i sin kamp. Kan du... Oi. De bytter... Og Rød bytter på Chaser. Det er en effektiv måte. På, siden de har så høyt press på snoppen, så må de... Det er tid til å hvile. For å holde et høyt press, så er bytting en effektiv måte. En art av istapp. Men det kan også føre til at grønn chaser får bedre tid til å ta snoppen. Jeg har kledd på meg en atomreaktor. Fire ubåter. Enda en scoring til rød. Nå er vi oppe i 160-20. Det er ikke helt varme da. Inni dem er det, for de har atomreaktor. Sikkert, det var de stapp. Vi har noen kjører på de isen. Blir det ikke noe, Karolina? Karolina kommer. Hvordan skal man ha på den ubåt? Det er også et spørsmål. Det var nesten! Det var fryktelig nærme av grønn chaser. Han hadde hånden sin rundt snoppen. Det er ikke chaser, det er... Seeker da, sorry. Seeker! Vi har jo temperaturkontroll. Må du bare... Seeker! Han må ikke det. Ok. Han valgte å være det. Ikke sant? Jeg kan ikke gå her. Er det scoring? Ja. Ok. Oi! Tror han fikk en mål. Ja. Det er noe ding å bare gå rundt. Det var fin kontering. Holde kan... Åh! Bare bli varm! Rød er fryktelig. Easy trick. Og så kan du bruke det. Men, åh, han rød går i bakken nok en gang. Snoppen er... Ja, det finnes ting som er varmere. Ikke glad i dette. Som varmere. Det er rød kontering. Hvis du ikke har lyst til å dra bare. Det er... Hvis du ikke har lyst til å... Ja, det finnes fortsatt varmere ting. Du kan jo bare bruke sånn ståkår. Er det der en katt er det? Åh, er... Jo, men da dør man jo funnet. Det er enda en skorik. Nå stiller vi 180-30. Dette ser mørkt ut for de grønne her. For han så litt sånn rundt. Jeg kjenner det ikke igjen, i hvert fall. Ja, jeg kjenner ikke den igjen av det. Jeg ble inne på skolen. Ja. Åh! Snoppen gjør en fin jobb her! Åh! Det er kutt! Det er så kutt! Jeg stopper til. Nei, det er kutt! Du så litt ut som om han var sånn lett skala, ikke sant? Nei, han hoppet! Literally inn! Ja, han hoppet faktisk sånn inn. Nei, inn i snoppen. Så bare hoppe... Nei, jeg kunne ikke han hoppe sånn her. Bare rett på snoppen. Hopper rett tilbake for å ta snoppen. Han hoppet bare sånn her. Så catch it, så de får 30 da. Jeg vet det. Vi klarer å spille den din. 1, 2. 30 for snoppen, ikke sant? Da blir det. Ja, men... Han kunne jo hatt alt innlig skolen. Jeg har spilt på mannen andre her. Ja, ok, så var det Lisa. Nei, hvis det regner, da kommer det. Ja, så får du 10 og 5, og så stiller den. Ja, men litt. Kampen varte i 22 minutter og 47 sekunder. Det gjorde vi jo. Det var en kjapp banske nu. Ok, vent til meg. Ut, ikke sant? Ja. Og så, det regner seg. Det ble 210. Det er bare... Vis. Jeg var ikke med i år, vi dro til. Når jeg kom...